Time's too proud to wait. Life is always changing. Nothing stays to say. It's a kind of magic. It's a kind of magic. A kind of magic. Ah! What a night to embrace the devil. What a night to challenge God. Jeg skal lære meg å snakke som deg. Ja, men det har jeg prøvd. Og der første bud faktisk. Du må bare legge på en E på alt du sier. Og så blir det Stavanger. Dette blir trivelige. Ja, jeg skal bli det. Wake up, be strong. This time I'm free to move on.
all the missed side of take, and all the pain that I've caused. Will there be a retribution when my highway turns to dust? Crossing that Rubicon, crossing the Rubicon. Vi har samlet her i dag for å gi trivelig selvfølgelse. Også han, om det noen som har noe imot denne vielsen, så det kanskje ikke da å si fra nå. Hele redaksjonen bestemte. Stjernekamp starter. One man, one goal, one mission, one heart, one soul, just one solution, one.